Her skjedde han. Så byrja og tutsi manna førene. Og vi suttja hos armurinn døyger og at her tiltekne fyrir sin gaua starst. Her der høkka ui. Og tar vinna seg en stauran skot fram om nu. Og så tekka der Sinter seier ja. Og her halvpost langt av Moni. Armer er lentje, en og halva post langt framfor han og Batten. Og hva serverer så inn etter? Det er halta. Halta tørn, han og Batten. Vi har alltid tekka seg litt sitte fram. Og armer lenka, det er bare en halvpost langt, nu er det en skoter. Skoteren av Moni, armer er lentje, og åtta. Og havnabateren skoten attare. Og til han brøytest ikke enn. Fjærstøven enn som avhør til han sema, en skoter av Mone. En store skoter kanskje. Toftemenn kanskje undan dreka stævnun og hana batnun. Ja, da lunges det sinter, halv post langt nu. For å komme inn av kajina. Her smyre lykker, ta holtmale rekve. Armer i lenge for trutjarmenn undan. Og tar få at han fjåra. Så det larmmennene som eisene kommer undan. Jeg lukker til at det nå her i myrårene er at armer er lenge gjør et skarslåp. Ja, nå får jeg tatt og gjennom på slangt. Og nå halter jeg det for å slittne sunter. Armer er lenge. Åter seg langer og langer fra han og batnen. En stor post langt av Måne. Det er lukket som i etapen at tingene hentet. Armer er lenge her i starten. Her har vunnet seg en halva post langt framom. Og så hadde det lagre tempo. Så fikk han opp at den lukket som låret seg fram imot toftemannen. Og her låter så en av løte. Og så kom myråren. Og her var det lukt til at her armen og lenka høtt og avrått en myspurt. Og her tok det seg atle bosslongene framom. Og nå lunges det løyte vet i kvarjon, så leser jeg at det halv andre bosslongt av måned. Men ikke mer enn det, kunne vi si, ja, og det ikke verre enn Og hver vi kommet? Vi får komme inn av betingsene nå. Han går over 200-300 meter kanskje etter av mål. Det er for å tatt og øye være tverpost langt i Amone nå, halte jeg. Tverpost langt i kanskje Amone nå. Vi her av betingsene. Vi tar ikke mannen for noen. Armer i lenge og havner batteren. Tverpost langt i Ramone, går tverpost langt i Ramone. Og så vet jeg ikke hva det henter i enda sporten om armeren platt i at her var en gåan enda sporteisene, om der teka han vi. Vi halte det, nå halte vi suttja, nå seta der oppe i et annet gir atter, nå renner der atter, og derfor er kanskje at tatta i trusja post langt i tar vi komme mal, vi tar vel trusja meter etter mal, der teka sporten eisene som der høtte i avrott, hovast der ikke hevann fyrir neiene, Du ikke at det seneste touchene, så leis at det er truttjar på slångt til framanfyrre. Så forskå til kjøttet presta fyr i armen og lenka. Ja, hun du ikke at det roverskvinnan av armen og lenka. Her ønsken, pardon. Her skjøt han. Og så fyr han og batteren er kommet av mal. Her blir vi gav truttjar på slångt til Amone. Ja, og her skjøter han fyrre timen.
Ja, Sara, her var det nok ikke at rafle om her. Må ikke være en trodde på oss langt der, Lokshåre? Ut vi. Men det var jeg som du søtte om. Ja. Så jeg kan bare enda det som du søtte om. Det var altså Armin Lentjem, Rørefølge Knørre, som vann, og Havna Basen nummer 2. Og ut vi, tror jeg, på oss langt Ramone. Og tog når vi er klare her, bøyne veien. Ja. Ja. Ja, Hannes, hvordan sa du han der råden? Jo, jo, her var det ikke snakk om det, at han råd helt annet standard godt, og det gjør det igjen. Han har bare fikk for løyde på starten, så han fikk knusende start på en av veien. Her kom det kanskje han har bare fikk litt start, men så var det at vi kom i begynne, ta høttet der en spurs der, og ja, tar halvdags nesten fram om til løttene, og så økte det bare. Och här är bara rastisch ja. Ja, ja. Så tar mot törsen och mona så väl så där men. Och så är det när det enda sporten den där att shot den där hötte. Inte bruk för någon enda sport så hade det där en kolland i enda sporten. Ja, ta samma nice ja. Så tar Filcha en någon koncept. Tar det här en plan och han ja. Ja, ja. Men att vi här var till unga mannen som har bara i hoa så är det att flott är det lugnt. Ja, i allt det där man kanske kräver mer av timern. Absolut. Är det första är det ju flyr av damon och hinner här var kanske rätt att lyda sin rabattna råd och från Tullegon så. I allt inte man kan kräva mer av timern. Nej, det har allt inte. I allt vi kunde kräva sen de mer av öron vuxna och räckvärden i förgrunden att här bjåa armen och länka av. Absolut. Det allt ska vara också. Ja. Jag visste där här var det väl. Till det så är det komma i sväng och ta hisser i runt föran er bjåa och så hade jag tar vuxen i eje att man har jobbat i snö. Ja, låt det gå på tyn här. Det var Ormru Lentje och Röra Fällan och Knörre som vann sina tre och stövna och Isle. Och tar vunnen vid tyn 04-4-3-32. Havna blir öktare än värmar 2 vid tyn 04-4-3-32. Och så får jag ta en sang till höjers för Ormru.
så finner vi down av marsjen, og ennå fyrer enn fyrer armenån, lenka ur knarra fjellanån, som altså vann hentan her søgnas av råren, tog ikke man av fars råren.